Nå skal det handle om ART. ART står for Aggression Replacement Training. Og ART består av tre komponenter. Det er sosial ferdighetstrening, det er sinnekontrolltrening og moralsk resoneringstrening. Og det er noen kriterier for å kunne kalle det ART. Du må jobbe med alle tre komponentene. Det må gis til en gruppe på minimum 4, maks 8 personer. Det må pågå i minimum 30 timer. Og det må ledes av kvalifiserte ART-trenere. Og hovedelementet i treningsmetodikken er modellæring, basert på Bandura sin sosiale læringsteori. Og vi har fokus på å rollespille riktig atferd. Og da er det viktig at man setter sammen gruppen, slik at man har gode rollemodeller sammen med barn som kanskje trenger å trene mer på de sosiale ferdighetene. Når vi ser på treningsmetodikken, så består det en del av for- og etterarbeid. Man må forberede seg godt, vite litt hva man skal si, hvilke spørsmål man skal stille for å få barna med i samtalen. For her skal vektingen av hvor mye man snakker være 80% på barna versus 20% på treneren. Man er avhengig av å ha to trenere. Man har en hovedtrener og en medtrener. Og det er hovedtrener som leder gruppa, og medtreneren bistår både i forhold til rollespill og hvis hovedtrener trenger litt bistand underveis. Man skal hele veien gi positiv tilbakemelding, og man kan også bruke positiv forsterkning eller noen form for belønning som gjør at barna synes det er kjekt å være med. Du må tenke på hvordan du snakker, at du bruker begreper som er lett forståelige for ungene. Og vi bruker rollespill for å illustrere de ferdighetene som skal trenes. Når vi organiserer undervisningen, så ser vi litt på hvordan vi organiserer rommet. Ofte så sitter vi i en halvsirkel hvor hovedtrener sitter i front, og medtrener kanskje sitter i midten, eventuelt ved siden av et barn som kanskje trenger litt mer bistand. I tillegg så har vi plakater hvor vi har treningsstruktur, mer en dagsplan i forhold til hva vi skal gå igjennom, i tillegg til hvilke regler som gjelder for den gruppa. Det er samme struktur hver gang vi trener, men innenfor strukturen så endrer vi på hva temaet er for dagen. Og som jeg sa, så er det viktig å ha to trenere som jobber sammen. En skal lede gruppa når noen skal ut og forberede seg til rollespill. Og man må ha klar ansvarsfordeling mellom treneren, så man vet hva man skal gjøre til enhver tid. Sosial ferdighetstrening, der velger man ut ferdigheter som er viktige for barna og eleven, som de trenger å trene på for å endre atferd i situasjoner som kanskje har vært vanskelig før. Ferdighetene repeteres gjennom rollespill, hvor man får feedback og gode tilbakemeldinger fra gruppa og treneren. Det er også viktig å ha fokus på generalisering, slik at man ser at ferdighetene også blir brukt i de naturlige situasjonene som barna befinner seg i. Det å velge riktig atferd i riktig situasjon anses som å være elevens sitt ansvar. Vi har også et eksempel her på hvordan man kan bryte opp og fremstille ferdighetene visuelt for å hjelpe de som skal trene på ferdighetene. Her er det for eksempel det å lære seg å si takk. Det å finne ut av når man eventuelt kan gjøre det, hva som er hyggelig å gjøre mot noen, og det å gå bort til en person og se på de smile og faktisk si takk. I forhold til sinnekontrolltrening så er det ulike trinn i treninga. Her er det introduksjon til sinnekontroll først. Man skal lære seg å identifisere indre og ytre utløsere. Det kan for eksempel være noen som sier dumme ting, eller det kan være dumme tanker, eller noen som gjør noen ting mot deg, tar noen ting fra deg, som gjør at du velger en aggressiv handling framfor en mer funksjonell handling i situasjonen. I tillegg så skal du identifisere sinnesignaler i kroppen din. Knytter du hender? Kjenner du at du blir varm? Kjenner du at du svetter? Slår hjertet litt hardere?
Så her trener vi på å finne ut av hva er det som skjer i kroppen til hver enkelt elev. I tillegg så trener vi på sinnedempere. Man har ulike sinnedempere. Man kan for eksempel puste, telle til ti, telle baklengs. Og her må vi se på hvilke sinnedempere som er lettest for den enkelte elev å bruke. I tillegg så er det viktig å ha fokus på hvilke sosiale ferdigheter man kan bruke i ulike situasjoner som er vanskelig i tillegg. Moralsk resonneringstrening. Her skal eleven diskutere ulike etiske og moralske dilemma. Og målet er å øke barnas refleksjonsevne. Og det å få et mer modent resonnement i forhold til hvorfor man velger å gjøre som man gjør i ulike situasjoner. Og her er det viktig med gruppesammensetninger at man har med barn som har modne resonnementer, som også kan være gode rollemodeller for de barna som trenger å trene mer på disse ferdighetene.